President, de som har talt for denne loven har startet sine innlegg med hyllest til vannet som fenomen. President, det kan jeg også være med på. Nå er det jo ikke slik at vann i Norge er et knapphetsgode. Det vil det selvsagt kunne bli den dagen man får innført mer planøkonomi. Da får man sikkert etablert køer for det også på forbrukersiden, men vi er jo ikke der ennå. Det denne saken gjelder er jo hvorvidt man skal tvinge gjennom et kommunalt eierskap i et landskap som allerede domineres av for 95% av de som drikker vann i Norge, som får dette fra kommunale selskaper. Vi synes at fra Høyres side at dette er dårlig lovgivningsteknikk å gi lover på et område som er i skjønneste orden. Samtidig som vi faktisk kan konstatere at det fjerner oppmerksomheten fra det som burde interessere denne forsamlingen enda mer, og det er at det norske drikkevannet, på tross av hyllesten fra Slagsvold Vedum, faktisk ikke er blant Europas beste. Utenlandske mineralvann- og bryggeribedrifter må altså gjøre noe med vannet, rense det, fordi det norske vannet ikke holder internasjonale renhetskriterier. Og det skyldes jo det at vi stort sett tar vannet fra overflatekilder, mens man i Europa henter dette opp fra grunnvannet, slik at vannet er naturlig filtrert gjennom flere hundre år. Så jeg kunne tenke meg å utfordre miljøvernministeren, som i tillegg til helseministeren også burde interessere seg for den norske folkehelsen, og legge frem en oversikt over hvordan den norske vannkvaliteten ligger an i et større europeisk bilde. President, det er en veldig gammeldags forestilling at man styrer noe som helst i et moderne samfunn gjennom eiendomsretten. Staten har mange andre virkemidler hvis den ønsker å påvirke både pris og kvalitet for enhver vare som omsettes. Og jeg vil faktisk fremheve faremomentet ved at man slår seg til ro at fordi de kommunale vannverkene er offentlig eid, og altså ikke drives etter et utskjelt fortjenestemotiv, som er så utskjelt at man også glemmer at bak fortjeneste, eller etter fortjeneste, følger skatteinntekter til det offentlige. Men når det er sagt, så slår man seg til ro med at siden man da ikke er på profittjakt, så vil det automatisk skje billig og god leveranse av god kvalitet til befolkningen. Det vet all internasjonal erfaring ikke er tilfellet. Det er først når man har privatisert at man da har fått en spesifisering av de kvalitetskrav når man går ut i markedet og henter vannet fra private leverandører.